Oslo havn er mer hektisk enn noensinne, tross den stekende sommerheten. Og bananbåtene strømmer inn fra nær og fjern, og de staute norske bananlossere er ikke gutter som er redde for å ta i et tak. Formannen har saken i sin hulehånd, og her er ingen slenger i valsen, nei. Svetten hagler og ryggen verker, men det gjør ingenting. Kraftige never er det som sørger for at Nord-Norge får sine bananer fra de små bananland på de sydlige kontinenter. På en svær bananabåt har vi sjøa alle mann. Vi har svetta, vi har bala, sjefen er en stor tyrann. Vi står på som bare det. Sjefen gir oss aldri fred. Han får lange disiplin og vi må springe opp og ned. Bananer rundt i skallen, så begynner det å veks. Kutt ut gatekjøkkenmat, bruk bananer i salat. Da vil kutt bestelle strutte, og magen vil skinne flat. Kan du ta bananer frem? Blir du syk og må på do, da bør dama di få to. Den ene kan jo spise, for den andre er så god.